Hei alle sammen, velkommen til en litt annerledes versjon av Tidenstafetten. Vi kan jo si at ting ikke er helt som det skal være i år, men jeg synes det er utrolig kult at dere likevel blir med på årets Tidenstafett. Alle som har lyst kan være med og springe sammen, men da selvfølgelig hver for seg. Og jeg håper at så mange som mulig bruker denne dagen til å gjøre nettopp det. Men før vi setter i gang med springingen, så skal vi ha en liten åpningsseremoni her på Facebook. Vi skal få noen hilsener fra kjente fjes, og kanskje kommer det en liten overraskelse også. Men nå skal ikke jeg prate så veldig mye mer, for det er faktisk noen andre som vil si noe til dere. Og først ut er arrangørene. Så hvordan står det til med friidrettspresidenten? Hei! Takk for det, Karsten. Det er en utfordrende tid vi er i, folkens. Og da må vi finne gode alternative løsninger. Det har vi i Friidrettsforbundet sammen med Tine gjort. Og vi arrangerer altså i år Tinestafetten på en ny og spennende måte. Vi kan faktisk få med oss enda flere på denne måten vi arrangerer det på i år. Du kan ta med deg søsken, foreldre, fettere, kusiner, onkler og tanter, og så ta en runde rundt huset, inne i huset, eller der det måtte passe seg best. Men husk å holde avstand, folkens. Det er jo viktig for å hindre smitte, altså. Men ha en strålende dag, og lykke til med Tinestafetten, alle sammen. Ha det bra! Og Gunnar, du er jo konsernsjef i Tine. Da lurer jeg bare på én ting. Hvordan har du tenkt å delta på årets Tinestafett? Ja, klart jeg skal delta. Det er jo viktigere enn noensinne at vi nå setter fokus på motivasjon og idrettsleder og kommer oss litt ut, folkens. Så jeg håper så mange som mulig blir med på denne joggeturen her. Jeg skal i alle fall ta en liten runde rundt huset og sette veldig stor pris på samarbeid med Friidrettsforbundet for å få med oss hele Norges befolkning på en liten sånn joggetur. Det trenger vi. Så god tur, folkens! Tusen takk, Gunnar. Men dere, det er en til som også ønsker å komme en hilsen. Ta godt imot selvaste kulturministeren, Abid Raja. Hallo, folkens. Jeg er bare innom for å ønske dere lykke til med Tinestafetten. Det er jo utrolig viktig arrangement, og så er det jo bra at vi er aktive. Det får opp pulsen vår, får oss i bevegelse. Og det er ikke det lange strekket man skal løpe, det er 200 meter. Så mens jeg nå ønsker dere lykke til, så skal jeg demonstrere hvordan man kan løpe også inndørs, selv om dere bør løpe utendørs da. Lykke til! Lykke til med årets Tinestafett. Det blir stafett i år også, selv om den blir litt annerledes. Og sånt er det vi jo med nesten alltid i livet vårt nå. Vi gjør mange av de vanlige tingene, men på en litt uvanlig måte. Og jeg synes det er utrolig flott at en nå sammen skal ut og løpe, selv om en ikke løper side om side. Og det å være fysisk aktivt, det å ta vare på kroppen sin og samtidig gjøre ting sammen, har veldig stor betydning for helsen vår. Og jeg håper at Tinestafetten blir bra, og jeg håper også at Tinestafetten videre og er motivasjon til å være litt mer aktiv i hverdagen. Lykke til! Hei, jeg heter Kristian. Hei, jeg heter Ludvig. Jeg heter Lida. Jeg heter Kajsa. Jeg heter Selja. Hei, jeg heter Else. Jeg heter Saga. Jeg heter Live. Jeg heter Tyra. Jeg heter Elo. Og jeg skal være på Tinestafetten i år. Yay! Jeg skal løpe Tinestafetten. Når jeg skal løpe Tinestafetten. Og vi skal løpe Tinestafetten. Hei. Enda er det veldig godt skiføre, men 12. mai, da tar vi på oss andre sko på beina og springer 200 meter i Tinestafetten.
Jeg heier på alle tanaværinger som er med der, og håper at flest mulig stiller opp. Lykke til! Delta den 12. mai. Løp der hvor du er, 200 meter. Ta gjerne noen bilder, og delta. Det trenger vi for helsa vår. Sånn som Alma og Lukas heier, de springer 200 meter, og jeg oppfordrer alle i Østrem til å springe 200 meter den 12. mai. Lykke til! Da har jeg kappsproget med ordføreren i Bjerkreim. Han slo meg dessverre, men jeg håper at alle som liker å springe, og alle som lurer på om de liker å springe, gå ut i dag og spring i Bjerkreim. Yes! Sant det? Ja! Jeg ønsker alle bæringer, store og små, lykke til på årets Tine-stafett. Sjekk ut Facebook-arrangementet til Tine-stafetten om hvordan du deltar, og så ses vi på Tine-stafett. Bli med da vel, så lager vi verdens største stafett i Flå med Tine-stafetten. Vi løper sammen, men hver for oss. Lykke til! Ja, kjære alle deltakere i Tine-stafetten. Jeg heier på dere som løper i Fredrikstad kommune. Lykke til! Gjør deres aller beste! Hei! Hvert år så er det mange barn i Færder som gleder seg til å samles for å løpe Tine-stafetten. I år blir det litt annerledes, men det går likevel an å løpe, og det anbefaler jeg alle å gjøre. Fysisk aktivitet, det er sunt, og kanskje spesielt i de dagene her. Jeg ønsker dere lykke til, alle sammen. Hei, jeg ønsker alle unge, voksne og eldre i Grong lykke til på Tine-stafetten. Og jeg vil få ønske alle i Gulen kommune, både barn, unge, voksne og eldre, til lykke med årets stafett. Det er jo et sikkert vårtegn at Tine-stafetten arrangeres hver vår i mai. Hei, Hamar. Vi er klare for Tine-stafetten. Jeg ønsker gamle, unge, skoleelever og alle som er med, lykke til! Lykke til på Tine-stafetten i Hattfjelldal! Lykke til alle som deltar på Tine-stafetten i Levanger i dag! Heia, heia! Kjære trondhjemmere, barn, unge, voksne, gamle, lykke til på Tine-stafetten! Jeg vil bare ønske alle barn og unge, voksne og eldre masse lykke til på Tine-stafetten! Hei, jeg heter Jørgen Johannesen og spiller på det norske landslaget i håndball. Og nå skal jeg vise dere hvordan jeg lager en kjempeenkel smoothie som passer perfekt til både før og etter trening. Og alt du trenger er dette. Etter en raske tur i blenderen så får man denne. Og med det så vil jeg ønske alle masse lykke til i Tine-stafetten. Og husk å ha det gøy. Fantastisk. Nå håper jeg alle er klare. Kom dere ut og spring. Og det samme hvor langt dere springer, det viktigste i dag er at vi alle er i fysisk aktivitet. De voksne, enten det er lærere eller foresatte, kan registrere springingen på tinestafetten.no. Og man kan da også være med å vinne mange kule premier. Og med det så fyrer vi i gang nedtellingen til årets tinestafett. Masse lykke til alle sammen. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, go!